Det er ingenting å se på vindforholdene ikke langt fra Kråkenes fyr i Nordfjord. Her i Mehuken vindkraftpark skal en ny og mye mindre turbin enn dem som står her nå testes ut. Her skal fundamentet stå. Men senere er det langt til havs turbinen skal stå, sammen med mange andre små turbiner. Tanken er at ved å samle dem på denne måten, tar de mindre plass enn enkeltstående turbiner spredt utover. Med mange små turbiner så kan du få installert mye større kraft på en flyter. Slik at en flyter her produserer fem ganger så mye som en tradisjonell vindmølle. Og vi kan også produsere vind i mye større hastighet. Hvert av disse vindseilene skal være omtrent på høgde med Eiffeltårnet. 300 meter høyt og 350 meter bredt. Likevel skal de holde seg opprøst. Nå gir Enova-selskapet 22 millioner kroner i utviklingsstøtte. Vi mener jo og håper at det er et potensial at denne teknologien ikke bare kan tas i bruk her, men også i andre land. Den sterke vinden langs norskekysten kan om 5-6 år bli fanget opp av flytende vindkraftverk. De må tåle tøffe forhold. Der vi har ekstremt avanserte maskiner, som er de vindmøllene som kommer til havs, så har vi laget en ekstremt enkel turbin. Og vi har brukt, og i stedet for så har vi veldig mange av den turbinen, slik at vi får noe som er enkelt å vedlikeholde, og så har vi også en løsning som er helnorsk. Men det som kan fange vind, kan også fange sjøfugl. Likevel mener oppfinnerne at denne typen turbiner er lettere for fuglene å se og styre unna. Det vil alltid være en fare for fuglen med havvind, og det er noe som vi tar på aller høyeste alvor.